Nein, gegen ist ein Gläubig. Nein, weil der von unserer Leine. Hey, hey, Zucker! Mir Bier, nass gegangen. Oh, nom, nom. En løvetånd. Du har nydelige øyne. Åh, du og jeg, vi et rad av bak. Og så fant hun et hårstrå på skulderen min, sant? Og så sa hun, hvis du absolutt må ha løpetid på siden, så kan du i hvert fall ta en hund med samme pelsfarge. Så tenkte jeg, wow, bra hun er vegetarianer, men bare en partner er jo talentlig. Og så har jeg sett nok til alle, så jeg har noe med